hjertelig velkommen til et netvarspeie møte fra Ebenezer, Beinleies. Vi får kvalitet synja sammen, vi får høre Roland i skårene tale til dere, og vi får eisne høre sangframførsle. Først får vi synja sammen, nummer 525 i Norge sangbok, Lufshella vissa, Jesus min, sangren til Fanny Crosby. For hjertelig velkommen å møte. Begge tid som her i førjen, og jeg synes særlig tid som kan sitte kring Atlanheimen og Loja. Vi får begynne ved bøn. Gå og god himmelske ferie, takk deg for at vi kan komme fram for det. Takk deg for at vi kan legge alt ut under hender. Takk deg for at vi kan legge alt dette folk, og alt dette tjå, og alt det som Loja ut under hender. Bid om at du må være til dem som har en eller annen hatt, ikke har det godt, og som kanskje i sturen, eller som sitter i sorg, og som føler seg ensomme ut her, at du dem og særlig nær. Takk deg for at du fullgjør deg versk av krossen, at du døyer for oss, og at du reiser opp etter, og at du er hjemme i himmelen, og gjør oss en sted til reier, og til noen som trykker til her. Det takk deg så inderlig for.
bidde om at du måste være tja åkne øtlen her, og bidde om at du måste være tja landsens myndeleik og eisne, og i hessen tøyen, her nekvar svarer avgjør skulle takast at du må gjøre dem vursdom og leia deg. Takk for alt og sikna møte, det som vi bor fram. Bidde om at de må komme fra her, bare det som vi tala og det som vi skjønt. I tøyen navnet, amen. Vi får synge et kår sammen. Vi endurføtter vi Kristi blåe grøtter. Ja, vi synger. Kommer at tale, så får vi da høre en sang framførsle. Det er MC Restorff, og det er Bart Tinskær, og Johan Savali og Finnur Marstein, som kommer at framføre sangen, nummer 22 i båtene. Sangen til Hans Andreas Jakobsen, han har gjort årene, og Øster Bergammer har gjort leie. God, to er god mun i Orla til Søtj.
God kvöld. Hjertelig velkommen. Vi skulle i kvöld for at høre om fariseeren og todleren og evne ut i teksten snur seg om selvrettvise og eimjugleika og i verleikene. Til en serie avhåverde tekster, endamålet at vi lærer at bya en einfalda bøn som todleren ber, god ver mer syndere nøyord. Og da vi hoksa om til bønene, så hon at finna i Salmi 1,5 som David konkur skriver og yrkjer, da han engrar sina store synd og sunder knuster. Og verleikan hon kjemer todlaren nedan i tempelet, ved noen sunderbrott noen anda, og han rett sunderbrotte, sundersåra hjärsta, medan fariseeren, han vanvirer, og han staurer i seg sjálvon. Når vi leser teksten, så jeg vid at hugsa om tvær spurningar. Den fyrre hvor i og den settene hvor to. Og Lukas hever til i hoa til han skriver, han vil at vi skulle lære hoboren og ætboren til fariseerne kjenne og todlerne. Og vi fæter ikke teksten før enn vi har skilt at oi okkon ødlån en løytel, eller kanskje store fariseer. Oi okkon ødlån en løytel, eller kanskje store todlere. Og møvelig det så at det begge en todlere og fariseere oi okkon samstundes. Lad okkon lesa teksten vi tog i hoa. Det Jesus som setter fram lyknelse, og han sier eisen i hetta lyknelse vi nekrar som lite av seg sjálvar, at har våre rattviser og vannverd og hine. Tvær menn for nian i tempelet av bya, annar var fariseere og annar todlare. Fariseeren stod for seg sjálvan og ber så god, takkje til at de ikke som andre mennesker, rådsmenn, åratvis, hårkadlar, edla ta som sin todlar. Faste tverfer vikene, eller det tutsjond av atler i inntøk og møyne. Og todlaren, han stod lengt borster, og ville ikke så mye som lytte opp egene mot i himmelen, men slå seg for brøstet og sier, god, vær mer syndere nøyord. Og så sier Jesus, jeg sier til henne, hesen får rattvistgjørder atter til hus, og hin ikke. Til ein og hver, og setter seg sjálvan høgt, skal være setter lågt, og til han setter seg sjálvan lågt, skal være setter høgt. Og i flere av lyknelsen Jesus har, så gjør vi tjattnene i evangelien. Og tjattnene i evangelien at leie okkon til hesabøen, god, vermer, syndere og nøyord. Hon neio tja einon og kvarjon som ikkje kommet til trygg at læra for å få av et lov. Hon eisne neio tja ødlun i kommet til trygg for å få endurreisen og oppreisen. God vermer syndara nøyord. Men for jeg vet atter til spurningen hvor i og hvor to, så sørger vi i teksten om at vi sjálvrattvis og hugmói, eins og fariseer. Men hva vil det sia? Vil vi genga til at de sjálvrattviser? Jeg sjálvrattviser, ja, så jeg sjálvgåver. Jeg en sluker som alltid nøgter vi med sjálvan, og som oftast halde jeg med sjálvan heva ratt. Så lasna var fariseeren. Men han var ikke bare sjálvrattviser, han var hugmóir. Og var han til, så sudja vi i hesson teksten og eisen i øron teksten til Lukas, at han var erspen, han var hastaurer, og han var størlataurer. Han hei i verleik han byggt opp et ego, et ivervakse ego. Og han var plavaver og stolter av hesson ego.
Det som teksten snur seg om, det at toddlaren, han kunde finna nøye. Det året kjente fariseeren ikke. Han kjente lovene, men ikke nøyene og i lovene. Jeg husker om en søve som får fram med Napoleon var keiser i Frankrike. Da var en herrmøver dømter for svik, og for svik og i herren var ikke annet enn deirrefsing. Napoleon felte domen. Men da kommer mamma hermannen framfor Napoleon og ber han om nøye. Og Napoleon svarer at rattvoisen krever han dømtan til deg. Ta svarer mamman som omboar nøyene og kærleikan. Jeg ber ikke om rattvoisen, Napoleon. Jeg ber om nøye. Og ta svarer Napoleon og i blindleika atter. Sånne tiara hever ikke oppebåret nøye. Og ta svarer mamman, hei han oppebåret nøye, så var det ikke langer nøye. Og ta knustest hjertet Napoleons. Han fættet at det var måner av rattvise og nøye, og han fættet i døbtene i bøn Mauer henda Herman, og han sier, så gjør vi honom nøye, og løv hans vær spart. Napoleon skilte hendan sannleika om månen av nøye og rattvise. Og i teksten skiler fariseeren ikke tann månen. Arveren etter Napoleon fanns i franskare lovgave helt fram til 1902-1903, da i deirrefsingen var avtidsen i Frankrike. Da i hakste ratter hei dømt ein til deia for en brottskjer. Ta var en hagre ratter enn hakste ratter. Så alle ter sætjenar, sier i grunnloven, skulle ledgjast fyrir sjølvan forsetan, og så kunne han vise dem og nøye som han sa kravde nøye. Det var en hagre ratter enn hakste ratter. Fariseerne hylte at loven var hakste ratter, men det var en hagre ratter, Guds rattvise. Guds rattvise, rattvise gjør hin og rattvise. Guds rattvise og Guds domer en hakste ratter, hagre enn okkara veraldarlige hakste ratter. Og i verleikan hon snur teksteren eisene seg om hvor sitter at tronene i okkara løyve. Det mot ego, etla det Kristus. Fariseeren satt av tronene. Men det som i verleikan hon stort i honom, det var loven som var hakste ratter hansara. Han kom framför god, men i verleikan hon kom han framför sin egna domstol. Og i verleikan hon samhanbär han seg vi hine og i samfunnet. At han ein stor egoister, det sudja vid eisene og i teksten. Han sier 5 ferer eller en bending av God takket her, at ikke som hæsen toddlaren. Faste 2 ferer om vikene. Lette tutsjond av allar inntøkke møyne. Vær han ikke gåer? Vær her nekka som vi kunne akkære han 4? Toddlarerne var i menneskens egen mengan ekvilja havbarner personer og rattelige personer, tar halga av sitt liv av granska skriftene, men for ikke bare at være teoretikarer, så var kraft at de fleste at tar høtte et arbeid, et handversk vi søgjene av, så at de kunne breifua seg sjølver, og ikke liva av øron. Og i teksten søgja vi at han villig til at fasta 2 om vikene. Det var frivilligt etter lovene, så var det alls ikke kraft, utan ena 4 om året, eller negra få 4 om året.
den stora båtardegen. Han fastar frivilliga. Det var ikke latt at fasta. Det var et personligt offer. Og det var alls ikke latt ikke at drekka og smakka vatten allan dagen. De som har vært i Mestri og Israel vita hvordan nøyot det at drekka vatten, og negg vatten om vi drar føringar med å vidferast i Israel for ikke å fedle og svima. Han var så mykje habbarslir at han lærte tutsjund og av allare sunn i åkn. Og for jeg var visser ui at han ikke snutte, så lærte han av tutsjund av kvarjon små lote. Det var ikke nøyot at lærte tutsjund av vøron her i skatter værgolden. Men for jeg var visser ui at halda lovene, så lærte han tutsjund av kottene, vøyne og olje, som en skatt, og han gjør det til eisene 4 ånder, for å vinne øron rattvise. Så det var ikke nek at komme etter. Han fastet etter tradisjonene ta døvun, måneder og høste. Men Jesus hever hese etfinning mot i honom, og sier vi han at han en hiklar. Det forteller Matteus okkon, og han sier om fariseerarna at tar tutsjonda av mynt, dildi og kumman, det vil si at hver luttlare plante, men veit at du ongan ans som meire viar i lovene. Det vil si at det var blinder, og hver var det som meire viar i lovene, det var ratter, miskon og trofeste. Og så sier Herren Jesus, hetta skulle være gjørst, og hitt ikke avgjørst. Lukas serfrøyinger i at greina fyriokon fariseerarna og tottlararna. Lukas skriver sjálfur i kapittel 11, veit ikkon til fariseerar, til tutsjunda av mynte, rote og allsins orstun, og spyrja ikkje om ratt, og ikkje om kærlega til god. Hetta skulle være gjørst, og hitt ikkje være avgjørst. Teir blinder. Men skulle han ikkje nu vera glæver, ta han nu stå så vel til, og hei han ikkje grunn til å være takksamer. Han klarar seg jo funnt, bedre enn alle hine, og han var sterskare og røykare enn hine, og han takkar. Han så takksamer for seg sjálvan, at han er ikke at bya om. Han sjálvrattvis. Her sutja vi en illustrasjon av teimonbavon, tottlaran og farisearan. Vi sutja at farisearen hever en dås av pannene, her ui var det noen lovar på, og jeg har vært sammen vi jødon, ortodoxon jødon, i synagogene, begge i Jerusalem og i Tiberias, her teir i godstjenestene, her var bundet dåsene om enne, tog at her skulle sambandslovene skriva bøyene av pannene. Han hever lovene som sin haksta mynduleika over storter av lovene. Det førte visser og i hans hobore en avvisan frekleika. Og vi har nevnt før at her kunde av hesson hukkmåe og hesson sjálvrattvise bliva så fredjer at her var ute etter at fenga til neistøtte og i syndene. Her det en syndafotla kvinnan som tar komma dreande vi, og domer tarra hon skal steinast. Ta Jesus møter syndafotlare kvinne, ta bodger han seg nyer, og i eimjukleika, og i egna hatt, og reiser henne opp. Han hever et annet sjånarhåten, og vi leser hese år som han hever til de syndafotle kvinnerne. Han gjør henne nytt lov og frelsevisse. Han sier vi henne, synder tøyner fyrirtjunar. Og ta for tar så det til borsviuna sier vi seg sjølv, hvor hesen og lukka fyrirtjuver synder. Men han sier vi kvinnerna, tryggvetøyen hører frelste,
fær og i frie. Sjålrattvise og hugmå det sera vandamykkel og i løyvi okkara. Hva det som sjålrattvise og hugmå gjerra vi okkon? De få okkon at gjerra okkon opp. De få okkon at halda at vi i hagri enn ånder. De få okkon eisene at halda til at loven, hon hagre enn god. Vi kunne hitja etter at sjålrattvise og hugmå fåkna vannvira ånder, de fåkna nyrgjera ånder, de fåkna at seta ånder i bas og at bektala ånder. Og det orsaka av lovene. Ta og hon veri lisen åtta nøye. Og i grundene var nøyen at finna og i lovene. Så han som les lovene, han fikk bruk for en offre og i templen. Så han sa sin egna veigleika og sin egna synd. Men at sleipa rundt vid lovene, åtta nøye, det var en byrra som Herren Jesus tog av seg sjølvan av krossen. Hva vil det så sia at løyta av sjølrattvise? Og hvor lidet her av sine egne sjølrattvise heser fariseerarner. Og i hverjon vær blindleikjen. Tar fæt av ikke at god vær hagri enn loven. Det merkelig. Og i sommon teksten sutja vid og i Talmud at her fundera iver om god nu skal halda lovene eisene og underlagt lovene. Og fæta ikkje at god rattviser og nøyryk. Tar lesa lovene bæra som lov vi ångare nøy. Og tar hadde glemt offre i templen. Tar var blinder for at loven leier til enker og omvending. Så okkon leier loven tar vi lesana, okkon beinleis til krossen, at gjort okkara synd og få nøye fra Kristus. Og så leidde loven, som vi søker i teksten, til at han samanbær seg vi ånder og ikkje vi god. Han var hugmauer, han var i grunden en stor egoist. Lukas, han helder av i teksten og greier okkom fra toddlaren. Toddlaren, han heie sitt allmänna arbeid. Han kravde toddl inn. Han kravde toddl inn i landsloten. Landshøvdingen Pilatus og hans embedesmenn tar kravde landsskatt inn som forbeinleis i kassan i Jerusalem. Men så skulle økesskatter krevjast inn eisene for å kunne styre økene, og Romberg hadde han si at her lyste størvene som toddlarar leis at vera, og han som søkte og var metter at vera byggven og ha førlegget til å krevja at han toddlen inn og han skatten inn til økene, han fikk starve. Han skulle krevja toddl av vøren etter avsetten satsen. Men det var et privat virksomhet som han hei finnet til at stjøtna. Tøy var mulig til tjånen at ryka seg opp ved at snuta et synder her og her. Og vi sutja i sommon teksten at tar våre metter at være rånsmenn. Tøy tar våre metter at stjæla pening fra folket, og tar våre metter eisen som landasvudjarar, tøy der samstarva vi romverjar. Så at tar støva var ikke så lett i samfunnet. Tar hadde heller ikke borgerlig rattende, som til døms evra vittne og i rattene. Så tar våre akarter, hovast der hadde et starv, fire, at krøsta pengar ur falskje, som vi sykje sammen mynden av vysa.
Men tar skjøtte at tar gjør det vekna landshøvdingen og keisaren i Rom. Så hadde der et alibi. Tar talte så peningen opp og røykav seg opp. Men det førte til en hukmo og en sjølvrattvise boren til fariseeren, men til tottleren som vente vi, førte det til emjukleika. Lukas egentlig nagreinelig, da han sier okken søven om tottlerne. Han sier langt i kapittel 3, da Johannes døyparen prædikaie, omvendingar døp til syndafyrigeving, da var det nekre tottlere som enda vente vi, og Lukas skriver at eisene tottlere komme til kvært er vera døpter, til omvendingar, døp, til syndafyrigeving. Og tar søtte enda en setning som prekva at der vende vi, tog tar søtte mestare, hva skulle vi gjøre? Og hva sverar Johannes som var rattviser? Han sverar i taimon, krev jeg ikke mer enn tikkun fireskriva. Og så kjenner vi i Lukas kapittel 5 at Jesus han ser knapplega en toddlara sida vid toddlebona til Levi, settne kallar Matteus apostel. Og Jesus sier vi han vil se nega øynon, han sier vi han, fylg mer. Og det som Levi gjer, han reisest og fylgte honom. Og gjer en stora varsel heima vid hus, saman med en stora flotje av toddlaron. Så tar hadde hørt Jesus tala, og hadde vært saman vid honom. Og fariseerne, tar asyllinjene, og knarra og grenja, som han gjør i hesson teksten til okkon, og tar skjøtte kvui eta og drekka tid vid toddlaron og syndaron. Og Lukas forteller okken eisene en sere avhåverde søve om Zacchaeus. Han var ikke bare toddlare, han var iver toddlare, og tog stenter at han var ryker med over. Men at han vendte vid da han hørte bådskap Jesus her, til suttja vid, og i hans åren da Zacchaeus sier, Herre, heltene av tog som jeg eier gjev i fatakon, og har vi kraft om ikke fra nøkron, let jeg fyra fyrir så mykje atter. Og Herren Jesus sier vi han om han, og i det frelsa kommen iver hetta hus, vet jeg at eisen han soner Abraham. Tog menneskesåneren kommet at leite etter tog som fortapt og frelsat her. Det ser avhåverst at her sutja vid ein enker og en sjåls avdukan tja Zacchaeus. Hvor vil han rinta fyra fyrir så mykje atter, om han har kraft og mykje av nøkron? Han visste vel i sin samvitske at han har kraft negg for negg, og ville nå gjøre det godt atter, til nå var han kommet å kjenne Herren Jesus Kristus. Herren Jesus var føre for å brøyta lov toddlarana. Han var eisende føre for å brøyta lov fariseerana. Nikodemus kom av nottartøy og fikk nytt lov. Det rådde om at møte Jesus og teka vi hans åren. Vi hava i Talmud fra fyrste øld funnet en bøn. Det er søvegranskere som kommer fram med seg bønene. Og den bønnen lyser et sinter bønene som vi har lyst om her i Lukas 8. Kvann bor en fariseer i heie. Og hun gjør så løsene. Nå leser jeg henne opp bønene ur Talmud fra fyrste øld. Fariseeren sier, jeg takkje til Herre godmoen at du har givet meg plass mellom tarra som sita og læra i synagogene, og ikke mellom tarra som sita og letast av gøt i hodnen. Jeg færre tullja til arbeids. Tar færre eisene tullja til arbeids, tar som letast. Jeg færre tullja at granska årlovarenar, men tar færre tullja til tømt virksomhet. Jeg strujest og tar strujast. Men jeg strujest for å få løn. Men tar strujast, men tar få unga løn av sånne toma virksomhet. Jeg renner og tar renna. Jeg renner for å få lod i løyvenen og gjennom kommande heime. Tar renna for at dette beint og i fortapingar gjønna.
Hatta var hoboren tja fariseeren, medan hoboren tja toddleren var pura ørvise. Sambart salme 1,5 han teker hin fyrsta setningen god ver mer najor, sudja vid at han hever et sunderbråte hjärsta. Og vi sudja at han bodger seg. Og i teksten hon sudja vid at han stender lengt borster fra og immun til fariseeren. Vi sudja at han bodger seg. Og i grundene slå han seg for brøstet kvoi, tog han var knuster. Han et knust hjärsta. Og vi sudja at han byr til han tomhenter. Ikke som fariseeren. Han pura tomhenter. Så lesna koma vi til Guds, tar vi verunliga trøntja til Guds nøye. Og så ber han eisen om hjelp. Fariseeren ber ikke om hjelp. Han heier alt. Toddlaren vil gjerne være hjelper, og være drien opp ur tog åretvise som han nu sa at han var statter ui. Jeg halte at jeg har hoa nevna at det måner av kjøls alite og kjølrattvis. Kjøls alite, hva det? Det ikke at lytte av seg sjølvan som fariseeren. Det at lytte av de evne og den donaskap som skapar hur givjok. Og det jeg vidt å gjøre. Kjøls alite, det bytter av kjølsvire. Og kjølsvire bytter i grundene fra en kristne sjånarhottene av at vi skapt i Guds mynd og det nekk verd i hans eion. Kristus døye fire godsmyndene. Han døye fire mennesker. Tog så elsker i god heimen. Og tog heva vi grund at fæta okkara sjálvsvire og god okkara skapara. Men vi eisen at fæta okkara sjálvsvire og Kristus. Ta vi da finnes nytt liv fra honom. Og ur tog eier a spretta sjálvsalit, så vi kunne tjene honom i ötlund heimon evnen som vi hava. Hitt året sjálvrattvise, det nega helt anna. Det å være gåere vid seg sjálvan, nøkter vid seg sjálvan, og alltid halda seg hava ratt. Og i teksten sutja vid at nekra linjer og nekra detaljer som viser at teksteren ektaver. Han autentiskur. Lukas gritje, men henta søvan gonger helt atter til Jesu egne tøy og Jesu egna mun. Og bæra i nokron favon setningen i teksten sutja vid at vi stødd i Jerusalem tar færa nian i tempelet. Så tempelplosset var einar i hatt, og her var trudger delar, ein vestanfyr, ein sunnanfyr og ein estanfyr. Og vanliga foretar nian trutøyna av dege, det var i 19. tøyman, og det samsværer vi til som Lukas skriver i kapittel 12, tar talte tøymanar fra til solen reis klokkan 6 av måttene. Men notten hei ikkje tøymar, hon hei vakter, trudjar nottarvakter. Så teksteren viser okkon, og i detaljon, at han stavar fra Jesu egne tøy, av Jesu egna munne, og ikkje ein seinare konstruksjon. Det ser avhåverst at lese om toddlaren, at han stod lengt borster, han tålte ikke at komme nærre og sjekke av fariseeren. Han var eimhukker. Vi leser at han ville ikke hedja opp
Og i tog år nå ligger at han i grunden tørde ikke at hitje opp så skamfodler var han om sina støv, om sina synd. Og vi leser at han slå seg for brøstet. Det myndet til. Han slå seg for hjertet. Vanliga vi bavon hånden slå han seg for hjertet. Og det var et tegn om at han hei hinn djupaste enker som hoksast kunde. Og så fær han setningen om sin munn fra Salme 1,5. God, vær mer syndara nøyår. Og hva så domeren? Herren Jesus sier at hesen, todlaren, han får rattvistgjørter heim til hus, og hin ikkje. Og vi kvakka vi. Tøy, Jesus sjálfur brukar året rattvistgjørter. Etter einaste fer at året rattvistgjørter vil brukt i evangelien. Vi kjenner lærer Paulusar og i Rombrevnen og hinnom brøvnen om at vi er rattvistgjørter av trygg. Og sommer har vi hildet at det Paulus som fann på og konstruerer rattvistgjørningene av trygg, av nøye. Men her så gjør vi at Paulus teker opp en tott som Jesus sjálfur leier fram og i hesson luknelsen tøys det var rattvistgjøringen, læran om rattvistgjøringen av trygg fra Jesus i sjálfun og fra evangelien. Og Paulus bygger sina rattvises lære av trygg, av nøye, og det som Jesus sier og gjør det til han tog i måte toddlaren og syndaren og rattvistgjør det her. Men hva mest så nøyen? Hva la og i sånn årene? Det kunne være ringt av feta. Og i årene la Guds fyrirgjøring, Guds kærleik, Guds miskunn og Guds samkjensla. Og vi trodde at teksteren endar pura ovanta. Hva skreft hei fariseeren gjørst? Kunne han avkærast? Hva hei todlaren gjørst for at vinna seg rattvistgjering? Fariseeren var sjálv rattviser. Han sa ikke Guds nøye. Tøy så han heller ikke sine egne synd, og sin egne stoltleika, og sin egne sjálvrattvise. Todlaren, han var ærliger, han var jottande, engrande, han kom ved noen sunderknuston hjärsta. Og hva det nøyen gjer? Nøyen leier til rattvistgjering. Og hva mest det her for toddlaren, da det stender at han får rattvistgjører heim til hus? Han var dømter, rattviser at være. Guds rattvise ørvise enn manna rattvise. Guds rattvise dømer hin årattvisa rattvisan at være av nøye vid trygg og omvending. Rattvisgjeringen hei eisne vissa fyrir toddlaran at han nu hei finnje fyrirgjering, ein som Zacchaeus. Nu var han løster fra skuld og revsing, og så ikke minst, han var løster fra valde syndarinnar. De orskene som dreiv han, egoismene, øttanon og langslenon etter pengon. Han var storter av mammon, kærleika til pening. Fariseeren var storter av lovene. Og at enda meste rattvistgjeringen, det samme som hun meste for Nicodemus, han fikk et nytt liv, en nøye som gav noen nytja orske at liva. Og tog var han en brøtte maver. Og tog endar lyknelse vi at Herren Jesus vender opp og nyer opp av tilværende. Og det gjør han, så tog som vender vi. Han eimurger hin stolta, men reiser opp hin eimjuka. Jeg har vi ho at vi lesa bråte ur Salma 1,5 som i grunnene tolkar lyknelse om toddlaran og syndaran. Og vi sutja og minnast at David ikke salmen, og vi sutja fyrsta setninge at
Tottlaren sier, God ver mer syndara najor. Og så sier han ikke mer. Men det er som om at alle solmeren ligger ui av sånt setningen. Han kører bare 1 år inn at treat. God ver mer, ikke bare najor, ver mer syndara najor. Tui og i resten av hesson teksten verer han lyster som syndare. Jesus kjente solmen, og leter tottlaren sia solmen og luknelsen. Vi lesa, God ver mer najor etter gøsketøyne, strika ut brått møyne etter store miskuntøyne, två mi helt reinan fra skild møyne. Hetta ånder personlig fornavn enn fariseeren brukte. Rensa meg fra synd møyne, tog jeg kjenner misbrott møyne, og synd møyne mer alltid fyrir eia. Måte tær det jeg har synda. Eina måte tær, og det som ønt i eion tøynon har vi gjørst, for at du skal standa rattviser. Ta i 2 dømer, og han leser vojar i måte endan av solmenon. Offer til god, ja, hva det? Han visste at et offer var at finne i tempelen, men hva det nå? Ta han har møtt gode og se sina synd. Offer til god sonderbråten ande, sonderbråten, sondersåra hjärsta, vanvirer to ikke god. Hette hodtekande at lesa. Hette et prekv at toddlaren heie vent vi. Fariseeren var ikke knuster, tverstere måter. Vi nøker av okkom, så hør at vi venter ikke vi og enkre ikke, før enn vi vil ha knust. Ta kanskje venter vi. Men ta kunne vi være så utslien at vi missa måte, men hoksa at ta i du mest knuster, og sonderbråten, og sondersåraver, og i anda og hjärsta. Ta vånen størst, ta Kristus nærmast, ta først og lot i hans herra nøy, og hans herra fyrtjering, og hans rattfyrtjering. Ta i neien størst, hjelpen nast, og hva det vi så at enda læra? Vi læra at Jesus Kristus var sender at grøa inn i hjertabrotten. Lad dere aldri gløyma det. Og hva det vi så at helt enda læra? Vi læra hvor god Han rattvisare enn vi troe. Han nøyrukare enn vi ofta tryggva. Han meire frelsande enn troe. Han meire endurreisande enn troe. Det var det og fariseeren ikke sa. Men det var 2 som finge hjelp fra Herren. Paulus var ein hin herraste, mest harskåka i fariseeren, da han var knuster av vel Damaskus, da var han bjergaver. Matteus var ein godrøtjen tottlare, Zacchaeus var ein krevjande iver tottlare, der var bager bjergager, da der møtte Herren Jesus. Lät okkom mot ra lät okkom læra okkom bønene, god ver mer syndara nøyår, og lät okkom lesa seg bønene atter og atter, saman vi solmi 1,5, og hoksa at offer til god sonderbråten ante, sondersåra hjärsta, til vanvir god ikkje. Lät okkom takka Herren, heila god og feir, vi takka ter fyrir tunna nøy. Og som vi takka fyrir tunna nøy, så vil jeg vi takka fyrir tunna rattvurskjering. Vi takka der fyrir ditt år. Vi takka ter fyrir at til vogn fyrir okkom, anna kvørst videre store etla smager farisearar, anna kvørst vid
tottlarar som har snutt og bedrige, til vogn fyrir okkon, bæra vid lære at bia, god ver mer syndara nøyur. Hjelp okkon at fæta henda teksten og bia sa bøn, god ver mer syndara nøyur. Vi færa eisene at bia et bønarevne som stender i bønarløtene for i det, mye det. Det for Danmark. Vi sutja at vi i det vil mynte å bia for kristnastove, og til for Dore og Nils Paula Nonstein, og Sigrid, Andreas og Kristine, og så for Sølve og Jakob Johansen, og eisen for Susan og Øssur. Og vi leser at hver vike har vi andakt og gære noen 8 for kyklinghotellet, og så av korona. Alle vanlige møter og tiltøk framvis avlyst. Vi halda vid å at senda netmøter av Facebook til kristnastov hver frutjakveld klokken 20. Vi hugsa nekv sosiala og andalja trivnaen til unga folkene. Ta det ikke ber til å hittas til møter og tiltøk. Ledja vi dokken etter at det var samband vi teg og annan hot. Visdommer krevst at skipa møter og samvære nå samfunnet så spekliga leter oppatter. Det gjør det i Danmark, og det gjør det eisen her i Fyrjon, som vi har hørt i det. Vi ber, Herre, at vi gjør time og styrke og nøye i Kjeppmannahavn, at vise omsorgen for timon som sjuk og nirre, og skulle få vidger. Vi ber at du leier, og du gjør grøying, og du gjør helsebåt. Vi ber for landet okkara, myndeleikon okkara, som nu skulle letja kausena, nu vil lete oppatter. Hjelp okkon, Herre, vi firevarne at halda frastøv, at spritt okkon, og at ansa etter, ikkje at vera vi til at smitta ånder. Gjev okkon visdom og nøye, til vi gjør det for at bjarga mannaløyvån. Vi takkar derfor til nøye og til trofeste, heilige god og feir. Amen. Vi færa nu at høyra en sang. Vi skulle si at vi senda atter sonnemorgenen klokkan 11. Og sangeren nummer 1312 i Bågjene Tjåkon, til flytefuglarna ta sommar at hesten og løyer. Og tar som sita og spela vi Orkle Johan Savale, og vi klavere Finnur Marstein, og tar som synsja MC Restorff og Barer Tinskær. Så vi gleder oss å høre sangen, og takk at det kom fire, at tid kom at glede oss vi sangen i kveld. Herren signe deg. Og fyrast til fjarskoten lov.
sluta öll bindandi bond. Guds folk som fuglar i flyta, Tei buja ber til tarra fyr, Taim langis i sommarsis slita, Ui landet god tarra Her uppe at land og bujar, ein heidare vägrare havn, ja kjøtt kjemur ham og frujar, og legur oss til uysur favn. Ein der saunast ögluja skjæra, og ferast til fjarskoten lån, fra sorg og fra strøyet til fjæra, og lenda sol Josus trån. Ein der saunast ögluja skjæra, og ferast til fjarskoten lån, fra sorg og fra strøyet til fjæra, og lenda sol Josus trån, og lenda sol Josus Takk MC og bare for dere fantastiske verka sang og spillerne eisen ikke minst. Jeg skal takke dere alle som har lyttet av i kveld. Og vi får enda ved en fellagssanje tun dæver fyltur av sorg, hjärsta motlist at her. Han nummer 1035 i Norge sangbok.